Jeg fikk lov til å snakke om fiskerikriminalitet og det arbeidet hvor Norge har tatt et særskilt ansvar for å gå først i toget for sammen å samle nasjoner mot å bekjempe kriminalitet i fiskerisektoren. Når vi slår kreftene våre sammen og jobber mot samme mål, så kan vi alle bidra til å løfte fokus på tema og finne gode løsninger som kan virke på tvers av landegrensene. Og her ombord så har jeg fått lov til å være med på et prosjekt som har sett litt nærmere på bruk av data og deling av data. Og det er kjempespennende. Jeg er ombord på denne båten for å jobbe med data, for å gjøre havdata mer tilgjengelige og standardiserte verden over. Vi har et spennende prosjekt her, der vi har jobbet med å utarbeide og diskutere retningslinjer for å gjøre det. Her på One Ocean-ekspedisjonen så har jeg fått være med å diskutere mange veldig relevante fagområder for oss innenfor akvakultur og hav, blant annet plastikkproblematikk, nye fôrråvarer til fiskefôr og CO2-utslipp i oppdrettsnæringen, og det har vært utrolig spennende. The Bahamas is made up of 100,000 square miles of ocean. So we're very much an ocean nation, like Norway is. I'm very pleased that students in all of the ports that the ships will be visiting have a chance to come aboard and learn about the sailing and also learn about the research that is being done on board as the ship circumnavigates the globe. Det som vi har drevet med her, det undersøkelser av havmiljøet, det underlag for helhetlige økosystem vurderinger, og det sentralt i dette med bærekraftig havplanlegging. Vi håper og tror jo også at enda flere land vil komme med på dette og gjøre det samme, og i den forbindelse så det vi måler og det vi gjør og undersøker her på dette toktet, denne jordomseilingen, veldig relevant for å bringe landene sammen, for å finne ut metoder å gjøre dette på, og for å sørge for at vi får helhetlig bærekraftig havforvaltning, helst i hele verden, og i hvert fall i første omgang i havpanelene.